Som småbarnsmor synes jeg det svært lettvint at både hjem, barnehage og jobb nær hverandre. Det oppleves som veldig trygt og godt både for meg og mine barn. Neskollen et relativt nytt boligfelt, der folk veldig sosiale og åpne med hverandre. Her det fint for mine barn å vokse opp, og jeg liker å være med på å forme hverdagene og livene til barna i bygda. Neskollen skole kommunens største barneskole. Her tar vi læringsmiljø og trivsel på alvor, og vi jobber for å skape en god og trygg hverdag for elevene våre hver eneste dag. Jeg mener at lek, latter og smil viktige byggesteiner for et godt læringsmiljø, der barna kan få både utvikle og utfolde seg. På fritiden jeg mye sammen med gjengen i Nesrevyen, der jeg revysjef. Vi lager morsomme sketsjer og sanger, basert på både lokale og nasjonale hendelser. Og vi har årlige forestillinger i den lokale storstua Nes Kulturhus. For selv i en liten kommune som Nes, så det mye som skjer. Det fantastisk å bo i en kommune der det muligheter for å kombinere både jobb, familie og egne interesser. Jeg nytilsatt i Nes kommune og fast ansatt ved skolebygd og skole. Jeg bor ikke i Nes, men har kun 15 minutter kjørevei til jobb. Dette verdifull tid hvor jeg får lufta hodet samtidig som jeg kan nyte den vakre naturen. Mine elever har et stort uteområde som benyttes aktivt i friminuttene. Og fine turområder som benyttes på uteskoledager. Så det fysiske læringsmiljøet stort og byr på gode muligheter. Her føler jeg at jeg har muligheten til å ha blikk for den enkelte elev, lage engasjerende og fengende undervisningsopplegg og holde læringstrykket oppe. Med tidlig innsats og mindre grupper på småskoletrinnet, en god og strukturert plan for begynneropplæringen, og en sunn delingskultur blant oss lærere og skolene imellom, gir dette meg og elevene mine trygge rammer og forutsigbarhet. Som ny på skolen har jeg blitt tatt godt imot, og som lærer utvikler jeg meg hele tiden. Med gode planer og standarder, som det lett å sette seg inn i, gjør at man vet hva som forventes av en, og det likt for alle. Hovedsakelig var det et meget godt jobbtilbud som gjorde at jeg søkte på stilling i Nes kommune. Men det selve atmosfæren på jobb og i bygda gjør at jeg fortsatt her. På jobb har jeg det fint, rett og slett. Jeg har flotte kolleger som jeg kan sosialisere meg med i arbeidstid og på fritid. De fine å ha når jeg har jobbrelaterte spørsmål, eller når jeg bare vil slå av en prat. I møtekommende kolleger og ledelse som der for deg så alt for viktig i oppstarten på en lærerkarriere. I hvert fall for en ung tilflytter. Jeg føler jeg har mulighet til å bruke min egen stemme til å påvirke undervisningen. Den måten får jeg erfaringer på hva som funker og hva som ikke funker like bra. Ledelsen støtter meg i denne måten å teste ut prosjekter og undervisningsmetoder på, selv om profesjonsfellesskapet på jobb må selvfølgelig komme først. Når jeg får testet ut nye metoder, gjør jeg meg erfaringer som jeg deler med andre kollegaer, og motsatt. Delingskulturen altså stor i Nesskolen. Jeg fryktelig glad til å være ute i naturen. Og her i Nes får jeg derfor også drive med hobbyen min i jobbsammenheng. Det vil si mye praktisk undervisning i forskjellige fag ute av klasserommet. På den måten blir det en liten friluftslivri på hverdagen til både elever og lærere. Og ikke minst å gi noen latterkrampe eller to.